Ja, I dag har jeg lyst til å fortelle om det som kanskje er Bergens siste duell. Denne omtales i Joakim Lampes sladreblad Revyen fra 1890-årene. Joakim Lampe var journalist og forfatter på slutten av 1800-tallet. Tidligere kjent fra flere bergenske aviser for sin skarpe, kritiske, ofte nådeløse penn. Og i 1894 så startet han sitt eget sladreblad, det såkalte Revyen. Dette var bladet som alle bergensere måtte lese. Bergenserne har jo fra Holbergs tid vært kjent for å være sladder. Glad i en god historie, for å si det sånn. Og dette var Revyen, det ble bladet alle måtte lese. Alle godtet seg over de som var omtalt, men ingen kunne være sikker på at de ikke ble omtalt selv. Selv om Lampe skrev flere fine portretter av bergenskunstnere, fine omtaler av nye bygninger i byen, nye hoteller for eksempel, så var han mest kanskje kjent for sin litt giftige penn, kan du si. Og det som han skrev, det var jo ikke nødvendigvis alltid like sant. Men ja, hva skal du si? Det han klarer på en sånn utmerket måte, det han klarer på en måte å fange disse små øyeblikkene, og ta både folk og begivenheter som skjer, det som vi på godt bergensk ville kalt på kornet. Ja, en av de tidligere reportasjene fra Revyen fra 1894 er kanskje spesielt burlesk. Her forteller han forholdet mellom den norsk-amerikanske sangeren Albert Arveskov, som er i Bergen og har konserter, og den overlærer ved Katedralskolen og musikkanmelder Emil Vetlesen. Det har seg sånn at Vetlesen han var til stede på en av disse konsertene og skrev en anmeldelse av Arveskov som ikke nødvendigvis var spesielt positivt ladet. Ja, det er mangt og meget som i stemmens anvendelse og i foredraget må rettes, slipes på og utvikles her for at hans sang kan nå opp til virkelig kunst. Arveskov var jo en superkjendis i statene. Det blir sagt om han at han hadde den flotteste stemmen og var den mest kjente sangeren i det kjempestore norsk-amerikanske miljøet. Han på sin side synes jo ikke særlig om denne kritikken, og synes jo denne provinsielle musikkanmelder Vetlesen er jo stort sett bare en dust. Så han på sin side tar jo da til orde her til V. Altså V er forkortelse for Vetlesen da. Hvilken musikalsk utdannelse har de selv som tillater dem å opptre som kritikere og på samme tid på en overlegen og avfeiende måte nedsette min dyktighet som sanger? Han mener da at Vetlesen er innbilsk, arrogant, udugelig, overlegen, avfeiende, uvitende og uspråkkyndig. Altså, det går ganske saftig for seg i avisene. Men Vetlesen han reagerer jo da med sinne da, i hvert fall ifølge Lampe på denne omtaler seg selv fra sangeren. Så han utfordrer da denne tilreisende sangeren til duell. Sangeren aksepterte utfordringen. Og etter mye frem og tilbake, hvor man da diskuterte våpen, hvor man var inne både karabin eller en gevær og tollekniv, så endte man til slutt på at man skulle bruke sverd som ekte gentlemans. Men begge duellentene var jo da enige om at sverdene burde være sløve. Så de var ikke så barske. Vel, etter en lang diskusjon om hvor duell skulle skje, så foreslo Arveskov til slutt Møldal. Det betyr jo at da er det kort vei til
gravplassen for Vettelsen når han har tapt i dette oppgjøret. Ja, en torsdag i mai reiste det da et stort følge fra Bergen til Møldal. I første vognen satt Arveskau med sine 2 sekundanter. I andre vognen satt Vettelsen med sine sekundanter. I tredje vognen så satt det en lege for å passe på at dette skulle gå riktig for seg. At ting var medisinsk forsvarlig. I den fjerde vognen så satt klokkeren. De hadde kalt inn en klokker, sånn i tilfelle skulle dette gå riktig galt, så var det i hvert fall mulig å få en åndelig trøst, eller den siste olje, selv om dette var jo protestanter. I den femte vognen så satt Lampe, som var da utsendt korrespondent for å følge denne begivenheten, ifølge han selv selvfølgelig. Og i den sjette vognen som fulgte med, det var likvogn fra Münters begravelsesbyrå, som Lampe da driver litt reklame for samtidig, og så sier at en ny og elegant likvogn så hermed anbefales. Skal skrive Lampe. Vel, fremme på duellstedet så måler sekundantene opp området de skal slåss på, mens duellantene de måler mer hverandre opp. Så men selve duell, den bærer jo da preg av at dette er 2 stykker som ikke har så fryktelig god trening med å slåss med korder. De tar til våpen, og det første som skjer er at Arveskau, han klarer å skade en av Vettelsen sine sekundanter i hodet, og Vettelsen er ikke verre enn at han klarer ganske snart å skade en av Arveskau sine sekundanter. De 2 andre sekundantene da, de finner ut at her er det vel kanskje best for helsen at vi bare stopper det hele. Så sekundantene stopper duell og gir beskjed om at dette nå er æren gjenopprettet. Og begge duellantene, som sannsynligvis ikke var så høy i hatten, de var jo helt enige i dette. Så derifra så bærer det da av sted, for dette må jo feires. Så det bærer av sted til Bellevue. Bellevue var et relativt nytt lokale på denne tiden, oppe i Kalfaret. Og der blir det da en såkalt splendid suppé. Man drikker seg egentlig ganske fulle, for å si det sånn. Og her blir det da mer og mindre sånn rosende omtaler fra, og taler selvfølgelig hører med. Den duellantene sitter og skryter hverandre opp i skyene. Vettelsen, han forteller om Arveskau, at han er jo da en fantastisk sanger som har fremtiden foran seg. Han gjør litt selvkritikk på at kanskje han har vært litt for skarp i kantene med sin musikkritikk og så videre. Arveskau på sin side, det er godt animert, som vi ville kalt det, på godt gammeldags bergensk. Han omtaler nå da Vettelsen som his sweetest sweetheart, sin beste venn, eller nærmere enn det også. Lampes hang til å dikte opp historier var også det som førte til at revyen ble nedlagt. Det var vel i år 1900, så forteller den historien om at Christian Michelsen har vært i duell. Og dette blir da å gå langt over streken for det finere bergenske borgerskapet. Så det som skjer er at hele bladet blir plutselig bare helt, hva skal du si, det blir boykottet av alle. Alle annonser faller vekk, mange av abonnementene forsvinner, så bare et par uker etter at Lampe har skrevet historien om Christian Michelsen, så blir bladet stengt ned. Han har ikke mulighet for å drive det lenger. Så det ender da med at
Lampe reiser i eksil til hovedstaden Kristiania og dør der 4 år etter.